Husk at beite må være lett å forstå for dyra. Du må unngå skarpe vinkler og trange kanaler, da dette kan oppleves forvirrende for dyra. Fordi den vil få lydsignal fra flere kanter nesten samtidig. Hvis du skal legge beite til området der dyra absolutt ikke skal gå, så må du legge inn god margin og gjerne teste med klave.